Tirsdag kveld var det klart for TV 2 sin årlige høstlansering I Bergen. Og det var noen ordentlig feststemte kjendiser som hadde stilt opp for å feire kanalen. Hvordan har dere forberedt dere til kvelden nå? Altså, vi begynte for en uke siden, da. Og satt ned litt sånn hva vi skal snakke om og sånn. Hvis vi får et kjedelig bord, for eksempel, så skal vi snakke mest om oss selv. Nei, jeg vet ikke. Nei, vi skal bare kose oss. Du leter jo etter det kjempeartige svaret, men helt strengt at det bare slapp av å kose seg. Ta en knert, og så jo mer man tar, altså øker man litt, eller tar en og en av knert, så kommer jo å prate med seg selv. Så det bare unngå å prøve seg på noen og oppføre seg, egentlig. Må jobbe hardt for å unngå det. Det problem du har. Nei, jeg har ikke det problemet. Jo, du kan ikke referere til oss. Nei, det går ikke. Men da går det fint. Det var dem jeg var redd for. Ja, ja. Og de vakre kjendiskvinnene hadde ikke spart på glamouren. Blant annet var Marouk Ali, Desta Marie, Adelene, Kristoffer Mørk Husby, Katarina Flatland, Else Kåss Furuseth og Gunvor Hals alle klare for en ordentlig fest. Jeg egentlig ganske dårlig på det, for jeg sånn som utsetter etter siste liten å finne antrekk, og så sminker jeg meg 10 minutter før jeg skal gå. Så jeg trenger heller å øve på og forberede meg til å da på kjendisfest, men... I dag skulle jeg prøve å matche bønnene og skal vi danse deltakerne, og det en vanskelig kombinasjon, skjønte jeg. Så det kanskje det jeg har prøvd da når jeg skulle finne et antrekk. Det var litt sånn, jeg vet ikke hva som bønner eller bondeantrekk med dette. Det kanskje litt mer skal vi danse enn jeg tenker meg. Hva har dere på dere da? Du vet hva? Jeg vet ikke. Nei, der jeg litt dårlig altså. Jeg sjekker ikke merker faktisk på klærne. Nei. Nei? Nei, du har sagt det til meg, men jeg husker ikke. Jeg I hvert fall hennes Maurits. Ja. Jeg har lånt veske av en venninne, men hun vet ikke da. Tusen takk, Hanne. Tusen takk. Jeg skjønte at det var rød løper, så jeg kjøpte noe på et kjøpesenter der borte. Det en vanlig leopardduk på en måte fra Marlene Birger. Jeg leste at hvis man skal ha leopard, skal man bare litt, men her valgte jeg en total. Ja. Så du veldig brun? Har du noen hemmelige triks? Det å ta seg en langferie på Mallorca. Det veldig deilig, bare ligge der og dune den. Og så tok jeg også en liten tur til Frankrike. Maksa syden. Og så en liten dashbagger på toppen. Jeg sitter I det timesiste avtalt. Ser du ikke hvor fantastisk avstemt dette Dere har avtalt å matche. Ja, veldig. Ja, og nei, vi har stylist. Ja, det har vi. Ja, og vi tar masse penger på stylist. Ja. Nei, vi har ikke det. Jeg har vært på shopping I mange timer.